Hei sånn, i dag skal vi se hvordan Niklas Dyrhaug bruker skigåhandskene. Hallo, hallo. Jeg jo veldig fornøyd med skigåhandskene jeg har, og har jo litt forskjellige typer handsker til litt forskjellige typer temperatur og føre. Når det skikkelig, skikkelig kaldt og det passer 10 minusgrader, så foretrekker jeg den her. Hummeren, det her jo den nye hummerhandsken da, veldig varm og veldig god, anbefales. Det litt, litt mildere, sånn type rundt 4-5 minus, da bruker jeg termoen. Det jo en litt tjukkere fingerhandske, sånn at du beholder varmen, men samtidig så har du veldig god kontakt med staven. Og så har vi den handsken som jeg trener mest, ja. Det den her, X-Skin. Ja, veldig, veldig solid og bra handsken. Den jeg bruker, den kan brukes både når det mildt og når det kaldt, da, for jeg sliter ikke så mye med å fryse med fingrene, så jeg bruker den her da, stort sett uansett når jeg trener. Men, bortsett fra når jeg konkurrerer, for da, når jeg konkurrerer, da bruker jeg selvfølgelig the one and only rollerhandske som gir den desidert beste feelingen til staven. Veldig tight. Når du får på den her, da er det maskin. Da er det bare å gå. Så rollerhandsken den bruker jeg aldri. Jeg bruker den faktisk helt når det 15 minus, så bruker jeg å varme opp da, i den her. Eventuelt den her da, hvis det svinkalt. Og så tar jeg på med rolleren da, 5 minutter før start, eller ikke 5 minutter, 2 minutter før start, tar jeg på med da. Kjenner du bare det at, fy fader, det lett å holde i staven. Så jeg veldig fornøyd med Skigo, og jeg anbefaler alle dere som ikke har prøvd det, til å få tak i hele arsenalet av hansker. Da blir det fart i vinteren. Hei hopp!